Velkommen så mye til Kunststykk. I dag jeg så heldig å ha med meg Marit Roland. Og du utdannet billedkunstner, du lager helt fantastiske skulpturer. Jeg tenker du jobber mye med papir og tegner på en måte i papir, og du lager både todimensionale ting og tredimensionale, og du jobber med performance. Og jeg har vært så heldig og følt deg mange år, og synes det veldig stas å ha deg her som gjest. Og jeg gleder meg til å se presentasjonen din. Så nå kan du få lov til å liksom, snakke selv, så tar vi samtale etterpå. Fantastisk. Herlig. Tusen takk for invitasjonen, og hyggelig å se dere som er her med meg i dag. Jeg kommer til å nevne kort bakgrunnen min. Så kommer jeg til å si litt om hvordan jeg gikk fra figurativ tegning til skulpturelle tegningerom. Og så kommer jeg til å vise en serie utvalgte arbeider av 2013 til 2022. Jeg har en bachelor og en master fra Kunstakademiet i Trondheim, NTNU. Der gikk jeg ut i 2012, så det begynner å bli noen år siden. Før det så gikk jeg på Strykejernet kunstskole, som jo bare er rett borte i gata her, hvor jeg tok et årsstudium for å lage en portfolie med det klare mål om å komme inn på Kunstakademiet. Og før der igjen så gikk jeg på Oslo Met og tok lærer i kunst og håndverk. Ved siden av den kunstneriske praksisen min, så jobber jeg nå blant annet som kuratorformidling ved Nasjonalmuseet. Men jeg har også jobbet ved institusjoner som UiA, Fotogalleriet, Rake, Kio og andre steder, hvor jeg både har hatt lenge oppdrag eller vært inne bare og holdt korte kurs. Så jeg jobber både som kunstner og som formidler og pedagog. Nå er jeg veldig glad for å kunne kunne sammenfatte da. Jeg tenker jeg skal ta dere med på den reisa fra det figurative tegninga til det skulpturelle i rommet. For jeg hadde en ganske sånn heftig reise i dette skiftet. Jeg har lyst til å vise dere helt konkret hvordan jeg gikk fra det figurative og todimensionale til det abstrakte og tredimensionale. Jeg gikk fra tegne på til med papiret. Dette er arbeidet fra Kunstakademiet. Her jobbet jeg jo veldig figurativt, var opptatt av portrettet. Litt av grunnen til at jeg velger å ta med og vise disse arbeidene er fordi det er så interessant å se på dem nå i retrospekt. Jeg var veldig lei av og veldig ferdig med det figurative uttrykket. Så du kan nesten se at jeg prøver å rive av meg hele skinnet. Jeg nådde et absolutt metningspunkt. Når jeg tok opp blyanten, så visste jeg hvordan det kom til å se ut. Jeg visste hvilke tilbakemeldinger jeg kom til å få. Det var helt sånn uforløst. Jeg bare visste ikke helt hvorfor. Hvorfor trenger man disse tegningene? Og det var jo en skikkelig kunstkrise. Det å begynne å nærme seg mastergraden. Det figurative følte jeg meg ikke hjemme lenger. Hva gjør jeg nå? Og noe, om det er kunsten eller livet, hvis ting blir veldig komplisert eller vanskelig, så er det noe å begynne å skrelle fra. Hva skjer hvis jeg bare tar alt ned, gjør alt litt enklere? Hvor mye kan jeg plukke vekk? Så da sto jeg igjen med blyanten og papiret og begynte med det meditative, det gjentagende. Det å jobbe innover kontra det å jobbe med å prøve å etterligne den virkeligheten som finnes der ute. Det her prosjektet da, det var liksom selvpiningsprosjekt. Jeg tenkte, oi, hvor lenge kan jeg holde på med dette før jeg får se en betennelse og kjenne at nå har jeg pint meg selv nok. Det gjennomskuet jeg ganske fort, at det var ikke der jeg ville. Men det var noe med å slippe seg ut i det helt ukjente. Her er jeg så glad for at jeg hadde med, litt tilfeldig, jeg hadde med kamera på atelier denne dagen. Nå har vi jo bra kamera på telefonen og sånn, men tidligere så var ikke det like tilgjengelig.
For dette den store forløsningen. Jeg hadde spent opp dette store arket i atelieret. Når jeg hadde gjennomskuet meg selv med dette selvpinningsprosjektet, som jeg skjønte at jeg følte meg ikke helt hjemme i, så skulle jeg ta ned denne tegningen. Og så ble papiret hengende igjen i den der lille stifta på veggen. Og det var her det skjedde. At jeg gikk fra å tegne på papiret, til at papiret bare la seg ut i rommet og ble streken. Så den grå veggen ble bakgrunnen, og det hvite papiret ble streken. Og da tenkte jeg, kan jeg tørre å kvitte meg med mer? Tør jeg kvitte meg med streken totalt? Og da begynte jeg å eksperimentere. Litt ved å male litt på papiret, vrenge det. Det å la det forsiktig komme inn fra gangen. La det falle ned fra veggen. Bare slippe meg rett og slett ut i det ukjente. Så til eksamen så kom jeg med en papirrulle og en idé. Og tenkte, nå får det briste eller bære. Det holdt. Jeg var heldig og fikk kontakt med Maria Veie, som på dette tidspunktet drev galleriet Maria Veie. Og fikk utfolde meg i Skogn. Som var et av galleriene, en avdeling hun hadde. Og her et bilde som egentlig ikke et verk, det bare et sånt, øyeblikk av frustrasjon. Og det det jo når man gjør noe nytt. Men det jo noe fint i det der å bare la deg kaste ut i det du ønsker å gjøre, det du ønsker å jobbe med. Men her begynte i hvert fall min reise med det stedspesifikke. Det å lage verkene på stedet. Og det å se verdien i det forkastet. Og akkurat dette bildet synes jeg så spennende, for det at når det igjen nå blir todimensjonalt, så har man jo lys og skygge, og man har veldig mange av de begrepene som man jobber med når man jobber med klassisk tegning. Jeg var ganske ferdig med å være inne i en institusjon, altså et utdanningsløp, være på et kunstakademi, være i en type white cube. Så da tok jeg kontakt faktisk med noe som heter Hunsfoss Næringspark, som var en tidligere papirfabrikk, som ligger i Vennesla kommune, der, i nærheten av der jeg vokste opp, og spurte om jeg kunne få lov til å komme og bare jobbe på stedet. Det fikk jeg. Så fikk jeg en universalnøkkel og fikk fri tilgang. Så dette var ikke noe utstilling, men det var mer et eksperiment. Og det tenker jeg jo sånn i forhold til dere som studenter. Det må ikke alltid være et gallerirom for at man kan få gjort et prosjekt eller testet noe. Og her likte jeg jo hvordan den hvite streken skjærer seg gjennom dette grove landskapet. Eller hvordan denne streken som en abstrakt tegning bare ruller seg på det her kalde betonggulvet. Så nå var altså denne serien min, Paper Drawings, født og etablert. Så nå tenker jeg skal ta dere gjennom noen verk fra Paper Drawings-serien og Paper Drawing Performance-serien. Og jeg kaller det jeg holder på med intuitiv tegning med bøllete papir. For papirkvaliteten jeg bruker, den gjerne ganske rimelig. Og har ofte et helt eget liv. Så det blir noen slåsskampe med papiret. Teknisk så jobber jeg jo da med det stedspesifikke og det temporære papirskulpturet, installasjoner og performance, som ble sagt innledningsvis. Og tematisk så er jeg opptatt av dette med tegning i et utvidet felt. Det forgjengelige, intuitive, foranderlige og uforutsigbare. Det som er spennende som å komme ut fra et utdanningsløp, jo de mulighetene man møter på og samarbeider med kuratorer. Blant annet med Norsk Skulpturbiennale så fikk jeg muligheten til å jobbe utendørs. Det gjorde jeg også ved Agder Kunstsenter i Kristiansand. Og det jo alltid spennende med noe hvor du tenker, går dette? Går det ikke? Tåler papir vann?
Jeg må si at på Vigelandsmuseet så skulle jeg henge et halvt år, så der, hvis dere ser på titlen, så det linje i tre. Så der brukte jeg plastikk. Men vi prøvde å få det til å ligne på papir. Eneste gang, jeg lover. Andre arbeidet, det er papir. Og vi tenkte det blir sikkert greit, det blir sikkert fint vær. Det ble det jo selvfølgelig ikke. Hvis man ser, så går jeg i regntøy. Men papiret holdt den tiden utstillingen sto. Og hvis dere ser på den rullen jeg holder der, så er det man ofte bruker, altså det er kraftpapir på rull. Det man bruker når du tegner akt, det man bruker for å lære å tegne. Som nevnt så jobber jeg jo aktivt med det stedspesifikke. Og her fikk jeg utstillingsmulighet ved prosjektrom Nordmanns i Stavanger. Og dette var jo skikkelig white cube. Det ble, altså til og med gulvet var hvitt. Så det blir ikke hvitere enn dette. Og jeg tenkte, hva i all verden skal jeg ta utgangspunkt i her? Da fant jeg den lille stikkontakten inne i hjørnet og begynte å jobbe utifra den. Her var jeg inne i en type kjegleperiode, der jeg kom til å se litt etter hvert at hvordan jeg behandler papiret. Det går nesten i sånne sykluser. At jeg fortsetter med en form, og så gjentar det seg. Og her igjen, dette den kjegleformen på høstutstillingen. Her jobber jeg jo veldig mye med lyset i rommet. Ja, det ser ut som utendørslys, det er en taklampe. Men det å jobbe med denne formen i rommet som et utgangspunkt for verket, har vært veldig viktig for meg. Hele tiden prøve å lytte til stedet. Hva kan jeg gjøre her? Hva kan jeg tilføye? Hvordan kan verket mitt gå i dialog med arkitekturen? Og det med nærhet til verk. Jeg har jo alltid ønsket at publikum skal få lov til å komme ganske nære arbeidene mine. Enten gå inni, eller som vi ser etter hvert, virkelig kunne ta på. Jeg har jo fått reise litt internasjonalt, som jo alltid er spennende. Her fikk jeg vel et halvt tonn med feil papirtype. Da det viktig å være løsningsorientert. Hvordan fikser vi dette? Det gikk heldigvis veldig greit. Men ble noe litt annet enn hva jeg hadde tenkt. Men det er jo veldig spennende. Jeg pleier jo å si at prosessen min er litt som å hoppe i fallskjerm uten at jeg er helt sikker på om jeg har med den fallskjermen. Hvis jeg går på trynet, så kan det bli en ganske dårlig utstilling. Men det skjer om man jobber på et atelier også. Her har jeg med et verk fra Sørland Kunstmuseum, og dette var ganske spennende invitasjon, for jeg ble kontaktet av Sørland Kunstmuseum og UiA, som gjorde et prosjekt hvor de ønsket å lage kunst hvor barn fikk lov til å komme helt tett på. Og det kan jo sånn i utgangspunktet ikke høres ut som den mest sexy oppgaven, men der må bare si at Sørland Kunstmuseum skal ha skikkelig ros. De har jo blant annet jobbet med sensurerte verk, sånn som Tori Vrånes sitt Fantasistorm. Det ble sensurert, det skulle være på en barnehage, men det ble for voldsomt. Dette tok da Sørland Kunstmuseum inn i dette Barnas Kunstmuseum. Begrunnelsen for at de ønsket å jobbe med meg var at papir måtte være det vanskeligste materialet som fantes. Så bli med, og så ser vi hva som skjer. De første testene var helt katastrofale. Jeg prøvde med disse kjeglene litt høflige. Vi hadde en testgruppe. De rev ned hele driten. Og det lærte meg jo at om publikum ditt er 3-4 år, eller om de er 80, så må du mene det du gjør, og du må tørre å gå inn i et rom med autoritet. Så vi tok en sånn liten nullstilling der i gruppa. Ble betrygget av kuratorene. Går det ikke, så går det ikke. Det har vi prøvd. Det var et forskningsprosjekt. Så tenkte jeg, nei, søren heller, jeg prøver igjen. Og gikk inn i dette rommet og virkelig mente det. Jeg tenkte, dette her må vise kraft. Dette verket måtte vi ta ned etter, det var cirka 9 måneder, og det var på grunn av materialtretthet. Ikke at noen barn hadde ødelagt noe. De fikk lov til å gå inn i det, de kunne klatre gjennom det, de fikk lov til å være helt tette. Så en viktig lærepenge. Apropos det stedspesifikke, så er det jo av og til ganske interessant å se på selve rommet og tenke,
Hva kan jeg si her? Eller det noe jeg ikke skal si? Dette var på noe tidligere boa, hvor jeg bestemte meg for å plassere verk i taket. Det var vår, det vakre lyset begynte å komme inn, og jeg jobber jo veldig mye med lyset. Jeg tenkte, jeg tar verket opp. Jeg lager et slags evighetslandskap oppe i taket, og så får lyset lov til å spille inn i resten av rommet. Jeg har jo fått jobbe steder som man ofte ikke kommer inn til. Dette et visningsrom i Fredrikstad, som nesten bare var, altså det var åpent i helgene. Du kunne bare oppdage det, se det på utsiden i dette ganske forlatte huset. Her synes jeg det kommer veldig godt fram hvordan jeg mener at jeg tegner med papiret. Her på blåfargeverket. Det ikke så lett å se, men jeg står i en høy stige, og jeg har på meg fullt vinterutstyr. Jeg husker ikke hvor mange minus det var. Et skikkelig fysisk og anstrengende sted å jobbe, men samtidig veldig spennende. Et rom fra 1800-tallet møter samtidskunst. Noe av det som som er viktig for meg i arbeidet mitt, er jo det at jeg jobber så fysisk, og at kroppen er virkelig mitt instrument. Og det skjer jo ting i livet. Man kan være sterkere, man kan være svakere, man kan bli gravid. Nå klatrer jeg i stige ganske lenge mens jeg var gravid, men på et tidspunkt så må du stoppe. Og da ble det naturlig for meg å lage mindre verk. Og dette er fra en serie som heter Paper Incident, hvor jeg kaller det nesten som øyeblikkstegninger, hvor bare det der lille håndtrykket betyr noe. Det å bli kuratert inn i gruppeutstillinger, det er jo spennende, og ikke noe som jeg har gjort så veldig mye av, siden verkene mine er av den størrelsen som de er. Men her hadde jeg bare lyst til å ta med et fra Dropsfabrikken. Her er det Lotte Konow Lund og Mette Stausland sammen med mine tegninger. Så hadde jeg en stor utstilling i Haugesund, og her begynte nysgjerrigheten å melde seg for hva skjer hvis jeg slipper publikum løs i arbeidene mine. Det er jo noe som publikum ofte hadde sagt til meg, at man får veldig lyst til å ta på det, de er veldig taktile. Så tenkte jeg sånn, kanskje, hva skjer hvis jeg bare gir de fri tøyle, slipper de inn? Og det ble en veldig, veldig spennende performance. Jeg kommer til å vise dere en dokumentasjon etterpå. Og det å bare få se hvordan publikum behandler papiret og skape noe nytt, var veldig lærerikt. Det å jobbe utendørs har jo vært veldig spennende, som om ikke det er nok X-faktorer i det jeg gjør. Så hadde jeg en utstilling i Vanås i Sverige, inne i kunsthallen. Men der spurte om jeg fikk lov til å teste noe utendørs. Og her hadde jeg hengt opp et papir i trærne, og det kom mange publikummer til åpninger. Og jeg var helt avhengig av at, at vinden skulle ta tak i papiret, for at det ikke bare skulle være at vi bare sto og så på dette papiret. Det skjedde, og der måtte jeg bare stole på at det ville skje. Og hvis ikke det ville skje, så ville jo det være interessant. Når denne performancen var ferdig, så ble jeg spurt om jeg var heks. For det papir reiste seg nesten på min kommando, og det er et av de fineste komplimentene jeg har fått, tror jeg. Så skal jeg vise dere et par videoer. Det ene er fra Telemark Kunstmuseum. Og her vil jeg vise dere litt av monteringsprosessen, som er veldig viktig i mine verk.
Det er jo viktig å si at alle arbeidene mine er forgjengelige. Jeg monterer de, skaper kunst. Så blir det tatt ned, og så blir det resirkulert, og så blir det noe annet. Og det synes jeg ganske interessant, det sirkulære i det. Hvordan noe får være kunst, og så går det tilbake, og så blir det kanskje melkkartong, kanskje noe helt annet. Hvis dere har vært i lokalene i Telemark, så er de jo veldig store, 600 kvadratmeter med ganske maskuline søyler høyt under taket. Har vært en papirfabrikk dette også, faktisk. Og så tenkte jeg, hvordan skal jeg møtekomme dette? Og da tenkte jeg at jeg kommer bare til å dra på med det mest feminine jeg kan tenke meg. Det overdrevne feminine, dette nesten hubba-bubba-rosa papiret. Siden verkene mine er såpass fysiske og taktile, så kan det være ganske vanskelig å få det dokumentert på en god måte. Men da er filmmediet et godt verktøy. Jeg stopper den der. Så vil jeg gjerne ta dere med videre til denne. For her gjorde jeg igjen en performance hvor jeg inviterte publikum til å bli med. Og man måtte melde seg på. Vi hadde en samtale i forkant. Man kunne ikke ha med seg mobiltelefon. Og man måtte være helt stille i løpet av performancen. Utover det så kunne man gjøre akkurat hva man ønsket med papiret. Jeg er glad i å prate, så jeg ser tiden går, så jeg hopper litt. Og det som jeg synes var så spennende her, det er at her må jeg virkelig vise deltakerne tillit. For at det skal bli ødelagt, det vet jeg jo. Men bare hvordan de er med papir, hvordan de behandler det. Og alle mine visuelle forventninger om hvordan dette skal bli seende ut forsvinner. Det frir meg igjen fra den forestillingen om at noe skal se ut på et visst sett. Litt som jeg hadde når jeg holdt på med de kjeglene. At der hadde jeg så mye kontroll etter hvert at jeg måtte gi slipp. Ja, det er jo ganske mye humor i arbeidet min. Det her er jo veldig... Her hører man ikke lyden, men her var det mye... Det var mye latter, mye glede, mye nysgjerrighet. Og de fikk holde på så lenge de ønsket. Det siste man gikk ut etter en time. Og jeg synes jo hvordan dette henger som sånne sår igjen. Kjempespennende, nesten som små biller som går løs på en eller annen plante. Og vi hadde jo i etterkant så hadde vi jo veldig, veldig fine samtaler om det å skape sammen, det å være menneske. Og komme på en måte nærmere publikum mitt enn jeg ville ha gjort ellers.
Her hadde vi jo det var jo i covid-tiden, og det å bare kunne møtes ble jo ekstra viktig. Men de menneskemøtene noe som jeg virkelig tar med meg. Her fra en utstilling jeg hadde i Danmark. Og her kan man se spor, opplever i hvert fall jeg, av den erfaringen fra den performancen. Det å tørre å være litt grovere i det jeg gjør, tørre å lage litt styggere tegninger, jobbe hardere med papiret. Og her siste par slidene, her fra Buer Gallery her i Oslo, som mitt faste galleri. Og her igjen tok jeg med meg både erfaringer fra performance, fra verk før verkene, og ikke minst denne gulfargen som oppstod i sånn desperasjon i covid-tida, hvor det var bare sånn, nå, vi må kjenne på liv her, vi må kjenne at jeg lever. Og siste sliden, det fra et samarbeid jeg gjorde med en dansk-svensk koreograf som heter Mye Grønholdt, hvor det var dansere som gikk inn siste visningsdag og holdt en performance. Og det var veldig lærerikt. Takk for meg! Velkommen tilbake, og velkommen, velkommen. I sted så presenterte du så fint liksom de ulike utviklingen din egentlig. Fra, og det var gøy å høre, for det visste jeg ikke om, den her. Og det sikkert mange som ikke visste det også, den her, når det gikk på, hvis vi kommer liksom fra kunst- og håndverksskole, eller har en bakgrunn i kunst- og håndverkslærer, ikke sant, fra Oslo Met. Og så valgte du, sa du, var det 2007, at du valgte strykejernet å gå der ett år, fordi du ville søke på Kunstakademiet. Det visste ikke jeg om. Jeg strittet veldig mot kunstnerkallet, hvis jeg kan være så pompøs og si det. For jeg tenkte sånn, ja, det er jo veldig utrygg greie, og det å være kunstner. Og så det var jo derfor jeg gikk den veien fra å ha den store interessen som jeg alltid har hatt. Og tenkte, ja, men da blir jeg lærer. Det er greit. Og jeg husker jeg skrev i bacheloroppgaven min da jeg var ferdig utdannet, at det jeg i hvert fall vet, er at jeg aldri skal bli lærer. Nå ble jeg heldigvis, eller fikk heldigvis muligheten til å kunne undervise allikevel. Men jeg gikk inn i grunnskolen og jobbet der. Så det var egentlig at jeg hadde utveksling til et universitet i England, som var bygd opp veldig som et kunstakademi, og det føltes som å komme hjem. Så jeg tenkte, her, nå er jeg hjemme. Så når jeg kom tilbake, det her var siste år på lærerutdannelsen min, så tenkte jeg, det er nå eller aldri. Så da søkte jeg på strykejernet og hadde, jeg tror det eneste gang jeg har studert, hvor jeg kanskje ikke har blitt kjent med veldig mange, for da var jeg så målrettet. Det var det jeg ville. Og egentlig bare zoome inn i din egen verden, ja, og kjenne at det her helt riktig, ja. Sannsynlig. Ja. Hva var det, var det tegning da, eller var det noe annet? For du sa jo senere at på slutten av masteren din, i presentasjonen, at du da liksom fikk liksom nesten noia, og liksom, ja, tvangskvaler, liksom, ved at du visste hva du skulle tegne før du var ferdig, eller før det fikk begynt. Så da hadde du dvelt og jobbet mye med tegning i seg selv. Da har du jobbet deg gjennom det, sikkert. Hva har du jobbet? Hvor var fokuset ditt? Ja, det var tegning. Ja, det var jeg identifiserte meg som en tegner, så lenge jeg kan huske. Ja. Så er det det jeg har vært. Jeg har vært en tegner. Jeg har jo selvfølgelig vært innom mange forskjellige uttrykksformen, det var så tett knyttet opp mot min identitet, selv om jeg ikke var en ferdig utdannet kunstner, men det var det jeg gjorde, det jeg var god på. Og det å begynne å sette tvil til det, og da satte jeg ikke bare tvil til mitt eget kunstnerskap, da var det hele kunstfeltet. Det var sånn, hvorfor trenger vi kunst? Ja, det er det. Som jo var en kjempeskummel tanke, men så viktig. Ja, det er nesten en egen forelesning i seg selv, men jeg så i hvert fall mye kunst og fant mye glede og, eller egentlig trøst i kunst. Og det tenker jeg på, sånn som nå, når vi lever i veldig urolige tider, det å søke kunst for å finne håp, finne følelse av fellesskap, det gjorde veldig sterkt inntrykk på meg.
Og det var Francisa Lys, et videoverk som heter When Faith Move Mountains, hvor det mange som står på linje og prøver å flytte et fjell av sand. Veldig, nå det veldig sånn forenklet, veldig fortalt. Og det verket så jeg når skytinga på Utøya og alt dette hadde skjedd. Og den sommeren så bodde vi i Berlin, og vi satt der og var... Ja, det var jo en helt forferdelig tid. Mm. Og så på et tidspunkt så tenkte vi, ok, nå må vi bare ikke sitte og oppdatere de nettlesere, nå må vi bare gå ut og gjøre noe annet. Og da gikk vi og så kunst, og jeg så dette verket. Mm. Og da fikk jeg helt sånn, det bare slo meg i magen hvordan kunst kan være det der lille lysstrålen i det som oppleves så mørkt. Mm. Og da tenkte jeg at ja, vi trenger kunst. Og så var det en litt lengre prosess for å finne mening med min egen kunst. Jeg måtte finne, ja, det måtte, jeg måtte redefinere meg egentlig. Mm. Men det har vært en veldig nyttig, en veldig lærerikt, veldig nyttig erfaring. Mm. Ja, og det er noen helt annen type utforskning også, eller på liksom en annen nivå enn det. Ja. Det er mange måter man kan koble og jobbe med tegnekunst på, som er liksom spennende på hver sine måter, men det er gøy hvordan det har tatt liksom ulike liksom innfallsvinklinger inn i det, ulike, i det ene mediet. Mm. Da er det også når jeg tenker, når jeg ser liksom på ditt kunstnerskap, så er det gjerne den der, at du har jobbet med det samme, på en måte, den samme tematikken, med papiret, liksom. Hele veien og tegne med papir, men absolutt ikke gjort det samme. ikke sant? Fordi det er liksom variasjoner, nyansering, graving i ulike nyanser, da, som er spennende og interessant hvordan du har liksom, utviklet deg, den prosessen. Men jeg lurer også på, sånn som jeg alltid også spør, liksom, du sa jo nå, at du identifiserte deg som en kunstner, eller som en tegner. Og alt du hadde gjort det, betyr det jo at du kommer fra et kunstnerisk hjem, hvor det å skulle være kunstner var på en måte trygt og godt. Men du sa jo nå innledningsvis det at du vil gjerne, ja, at du begynte som kunst- og håndverkslærer, tok den utdannelsen først, nettopp under tryggheten og stabiliteten, kanskje, at det er noe fast. Jeg kom jo fra et bittelite sted på Sørlandet med 800 innbyggere, så der var det jo ikke... så mange kunstnere, men jeg kommer fra, ikke fra noen kunstnerhjem, men foreldre som er veldig kreative og uredde på sine vis. Mm. Så det hadde jeg med meg. Men noe som gjorde veldig sterkt inntrykk på meg, det var at det var en kunstner som heter Kirsten Lundsgaardsvik, som er altså en helt fantastisk, hun har dessverre gått bort nå, men en helt fantastisk dansk bohem som bodde inne i, langt inn i skogen, i, rundt den lille bygden hvor jeg kom fra. Og hun var av og til på skolen, og jeg husker ikke hva vi gjorde en gang, om hun bare hadde kunstnerpresentasjon eller... Men der fikk jeg vel en sånn idé om at det kunne, at det fantes. Og så var hun, hadde kort rødt hår, og hun... Hun var så kul, og var noe helt annet. Så der begynte det vel egentlig. Mm. Samtidig som, ja, som jeg liksom prøvde, eller tenkte at jeg går inn i den der... jeg tar en utdanning og så får en jobb, og liksom ville inn i den. Mm. Men så kjente jeg jo at det, nei, den, det her, dette passer ikke. Mm. Så jeg har alltid fått veldig, blitt veldig backa opp av familien min. Mm. Selv om de ikke alltid har skjønt hva jeg holder på med, så har de alltid vært veldig sånn, støttende og heia meg frem. Da. Mm. Og det har nok også hjulpet. Mm. Og skjønner at det her gjør det godt, på en måte, at ja. Det her er din greie. Og så har de sett hvor hardt jeg har jobbet. At det er ikke noe som jeg bare har... Det er ikke noe ved siden av. Nei, det er ikke noe hobby. Det er... It's for real. Ja, du har en... solid utdannelsesbakgrunn, som du nevnte i stad, ikke sant? Og i tillegg så jobber du jo på Nasjonalmuseet nå, ikke sant? Sånn gradformidling, ved siden av praksisen din som utøvende kunstner. Det seg selv, det er jo, ja, det er jo mange som liksom nettopp har en jobb ved siden av, når man jobber og har eget virke. Mm. Og stå i det, kan du si litt om den der balanseringen, hvordan man klarer å få det, når man er da
kommer ut. For det sier seg selv at det krever mye. Og det å ha den balansegangen og ikke kjøre ned. Og samtidig når man også ser på CV-en din, så har du da en rekke utstillinger. Ikke sant? Som har vært ganske intens fra du gikk ut fra akademiet. Mm. Mm. Hvordan har du liksom... Og så er du er ikke godt voksen. Så du er ganske ung, ikke sant? I kunstverden så er man jo ung, ja. Ikke sant? I den alderen. Jeg er samme alder, så kan jeg si det. Ja, det er godt. Så da, hvordan du allerede har en solid posisjon, det. Mm. Mm. Jeg var jo, og det er jo nok en blanding av å være liksom på rett tid til rett sted. Være litt frekk og litt heldig. Så fikk jeg en ganske sånn flying start i forhold til at Maria Veie, galleristen, oppdagde meg og ga meg en plattform ganske tidlig. Jeg fikk også Sørland Kunstmuseums og Sparebanken pluss kunstnerpris, som jeg var med å sette meg litt på kartet ganske kjapt. Og så jobbet jeg jo med et uttrykk som ikke var så veldig... kjent, eller det var ikke brukt så mye papir på den måten. Mm. Så jeg fikk en del utstillinger i begynnelsen. Mm. Veldig, veldig takknemlig for det. Og da begynte jo det toget å rulle. Og i begynnelsen så sier man jo ofte ja til det man får. Og er ikke like nøye på om man får noen honorar. Og det er litt sånn det er. Du må bygge deg litt opp i begynnelsen. Etter hvert når man kommer opp i en viss posisjon, og utstillingene blir større og mer krevende. Man så vidt fra den ene filmen at der hadde jeg jo to assistenter. Men det er ikke alltid jeg har et budsjett til det. Så det er helt sånn enorm påkjenning for kroppen å lage de utstillingene jeg gjør. Ja, det er veldig, veldig fysisk. Så apropos den balansen, den har jeg klart å holde noen ganger. Og jeg har jo mislykkes i å holde den balansen, rett og slett å ha for mye. Så det er ikke lett, men der jeg har landet på nå er jo at det som må være første prioriteten min er kunstnerskapet mitt. Og så kommer økonomien i andre rekke. Men jeg er jo blitt drillet på det jeg. Nei, det er vanskelig, og jeg tror ikke det er noen fasitsvar på det, men man må jo tørre å si nei. Og den posisjonen jeg nå er veldig gjerrig på utstillingene mine. Og det har jeg jo med familieliv, jeg har barn, det barnet skal jo høyt opp på lista mi. Så før så var det bare kunst, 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 nå er det kunst, og så må livet jo få litt plass. Jeg var gift med en kunstner, så det er ikke noen til å stagge meg hjemme. Men man må ikke glemme å leve. Selv om man er i kunstneryrket. For det er noe med det, selv om det er en drivkraft, og selv om det her er det som er å være og puste om det, som du sa, nesten som en kall i sted, så er det også, det tærer jo på. Som ja. Gjør med alt, selv om man tenker at det ikke gjør det. Så... Og der må jeg bare føye inn noe som... Nå vet jeg ikke hvordan det er i kunstutdanningene nå, men der tenker jeg jo at altså, utdanningsinstitusjonene har et ansvar. Jeg tror vi hadde et par dager hvor vi lærte å fylle inn en skattemelding. Men hva betyr det egentlig å drive et enmannsforetak? Hvordan gjør du regnskapet? Hvordan skal du beregne økonomien din? Dette har jeg jo, der har jo faktisk en lærerutdannelse vært veldig god å ha i bakhånd, fordi jeg er vant til å tenke struktur. Men der tenker jeg at man bør rustes litt bedre da, til den virkeligheten man møter. Ja, og jeg har møtt mange både utenom her, men også de som har vært deltakere her, ikke sant? Som har snakket om nettopp det her verdien av å sette liksom, klokkeslett. Nå har jeg fri resten av kvelden. Selv om man egentlig liksom kan jobbe mer. Fordi, ja. Men i perioder så må man jo. Og sånn er det jo i forbindelse med utstillinger og når det er mye annet. Så, ja. Fordi man må levere til slutt. Så får man heller ta pauser etter det da. Du jobbet jo med papir, og det er tegnekunst. Jeg tenker det er veldig tøft det å bare bryte sånn som du gjør. Det var veldig gøy når jeg hørte den
den historien I stad med når man så da når det den opphengte rullen, papirrullen og det tynne enkle tegnestrekene på siden, nesten som noen hårstrå liksom, sånn det lille nærværet som igjen. Og en rulle som bare henger og slenger og blir da den tegnede streken på en måte på gulvet. Og hvor den bruker papiret seg selv som ja, som tegning da, og som strek. Hva det kan du si liksom hva det så betrygget av med det her papiret? Hva det med den kan du si det om papir og papirtype hvordan du forholder til materialitet da? Jeg begynte jo med det papiret som jeg kjente og som jeg stolte på. Dette skissepapiret som har tegnet utallige med akttegninger og draperinger på. Og, ja, et papir som jeg hadde god kjennskap til. Og det var jo egentlig bare en sånn test. Det var bare noe jeg gjorde, noe jeg, i alt det ukjente så var i hvert fall det papiret noe jeg kjente til. Og det som trigget meg jo skikkelig var jo at når papiret ble hengende I denne enkle stiften, når det plutselig gikk fra å være todimensjonalt til å bli tredimensjonalt, så var det ikke noe jeg hadde sett for meg. Jeg kunne aldri ha, det nesten sånn at jeg kunne aldri ha kommet på det selv. Det bare var en del av en lang prosess. Det var ikke noe jeg intellektuelt kunne tenke meg frem til, det var noe jeg bare måtte gjøre. Selv om man jo står på store skuldre I forhold til land art, og jeg brukte jo tegning som å gå, Richard Long, og ja, mye historie bak meg. Og så prøvde jeg jo da å bare se på, når jeg la vekk blyanten, når jeg bare satt igjen med papiret, og prøvde mange forskjellige papirkvaliteter. Men da kom jo materialangsten. Ja. Dette med, oi, dette fine papiret, jeg kom jo bare til å ødelegge det og skitne det til. Så jeg gikk ganske fort egentlig tilbake til dette tegnepapiret og kraftpapiret og det billige papiret. Fordi at jeg blir så fri I arbeid med det. Jeg ikke redd for å ødelegge det. Og så det jo ganske, det jo bøllete. Kraftpapiret tåler mye, men kvaliteten jo ikke veldig bra. Noe annet papir jeg bruker som ganske sprøtt. Det revner lett. Og det, den kvaliteten liker jeg. Ja, for jeg har liksom vært nysgjerrig på om det forskjellige typer papir, noe som nettopp sterkere når man jobber med det, når man liksom bretter det, om det bare vil revne opp, om det liksom testet. Eller ja, når du, I de store installasjoner, når du henger opp papiret, jeg tenker sånn, vil det ryke, vil det tåle, men det også det samme type papiret? Som, Nei, det, eller det et annet type papir? Det litt sprøere papir, og det tåler veldig mye mindre. Ja. Så der det jo sånn, hvis jeg ikke bretter papiret inn på kantene, så revner det, så skjærer det gjennom, så revner det. Og det liker jeg jo at det henger nesten litt sånn på nåde. Og papir jo også demokratisk. Alle har litt papir hjemme, eller vi har jo avispapir, vi har dopapir. Vi har, altså det rundt oss, det så nært oss. Og det jo sånn, fra oppveksten så visste jeg mye mer om naturen enn kunst. Så det noe med det der, det hjemlige I det papiret, tror jeg, som gjør at jeg fortsetter å være veldig nysgjerrig på det. Jeg får også tenkt på den verdiladningen I nettopp papir, eller materialiteten I dine verk. det demokratiske, det enkle, det som alle tilgjengelige I disse arbeidene. Og så synes jeg det gøy å tulle litt bare med kunst. Hva kunst? Sånn, så blir det kunst, og så ødelegger vi det, så det søkt. Og så det altså hele ja, kunstbegrepet. Og så I sted så nevnte du også, kom du inn på det her sirkulære, hvordan du forholder deg til verkene. Du jobber gjerne også mye stedspesifikt, og så lager du store installasjoner, og så setter du opp disse verkene, tredimensionale som står I rommet, og så, ja, så som inn noen av de performansene, så revnes de opp I at du river de stikker, liksom. og det blir sånne små sår som henger, flak som henger der. Hvordan forholder du deg til, liksom? Du nevnte at det går som en sånn sirkulær bevegelse. Bruker du I nye verk igjen? Tar du opp noen hvis det større flagg? Bruker du bevisst de, eller det liksom? Nei, alt blir papirresirkulert. Og det jo sånn jeg har fått spørsmål om, ja, om det kan tas med, om publikum kan få det, altså. Men der går en grense. For det ganske...
det är ju det kan vara ganska brutalt att låta publikum få bli med på performanserna. Så hvis da i tillegg ja, at det skal liksom løses helt opp, der kjenner jeg at det er helt, helt uaktuelt. Mm. Så det er veldig som, selv om jeg lar publikum få lov til å gjøre mye, så er reglene veldig tydelige. Mm. Så det er viktig for meg at det skal ikke være noe igjen. Mm. Det skal forsvinne, og det er jo litt det sirkulære, altså at man fødes, man lever, og man forsvinner igjen. Så på mange måter så tenker jeg at grunnen til at jeg jobber med kunst at jeg nesten forholder meg til min egen dødelighet. Som er sånn som skifter mellom å være sånn, liksom lammende, skummelt og skremmende til en slags aksept. Så tenker jeg sånn at kanskje jeg mer i livet hvis jeg tør å tenke på at det er forgjengelig. Ja, så derfor er det viktig at det forsvinner. Jeg hadde helt i starten så donert jeg noe papir til en barnehage en gang. Og det står jeg fortsatt innenfor, at det er greit. Så de fikk tegnepapir, de hadde null i budsjett, så stakkars ungene fikk ikke tegne. Altså. Men det var mer et engangstilfelle. Ja. Ja, for du nevnte liksom hvordan det ble til en melkekartong, eller du sa noe sånt i sted, tenkte jeg, det så fysisk at det faktisk er, det er det konkrete, liksom, virkelig resirkulering, liksom? Ja, ja, det blir, og det... Jeg prøvde ikke bare høre om det var liksom det. Ja, og det er sånn viktig en del når jeg samarbeider med institusjonene, at, ikke sant, når man setter budsjett, ja, da vet ok, vi må ha frakt til å få kjørt dette til en stasjon som resirkulerer papir, altså alle disse tingene, det er viktig. Og det nevntes da lek, for jeg tenkte sånn nettopp på det her, når du jobber og driver med utforskning. Utforskning er liksom sentralt, tenker jeg, hos deg. Og det kommer veldig tydelig frem også i hvordan du jobbet med utforskning i nettopp. Å strekke, tøye, hva er papir, hva er tegnekunst, og så til det ytterste. Og nå med performanser. Vil du si noe om utforskning generelt, hvordan du forholder deg til? Det er veldig sånn stort og vitt, men bare liksom... noe som du kan koble deg på rundt utforskning, og også da i forhold til, jeg tenker sånn lek og humor, lek og kontroll. Fordi det er en sånn fin blanding, tenker jeg, på en måte. Ja, jeg synes jo jeg vet ikke, men det var, ja. Veldig mange av arbeidene mine er ganske morsomme. Og det er mye humor i de der litt sånn kroppene som står, og så revner det, og så er de litt sånn, de er litt bøllete da. Men... altså, prosessen er jo nesten viktigere for meg enn hva det sluttresultatet er. Og den opplevelsen av å gå inn i et rom og være livredd, det er jo hver gang. Tenk sånn, da kommer jeg med de der rullene, det er som å stå med på den der eksamenen igjen med de rullene, og tenke sånn, ja, skal vi se, hvordan løser jeg dette? Men det holder meg jo veldig våken. Og der kommer det der leken inn. Og noen ganger hvis det blir veldig skummelt, så må jeg bare tenke, det er bare kunst. Ja. Det går greit. Det er ikke hjernekirurg. Og det er lov å gå på trynet, så lager jeg en dårlig utstilling. Ja vel. Men det bare, det skjerper meg, og det holder meg våken. Og det er jo noe hvorfor grunnen til at jeg gjør performance både selv, eller inviterer andre inn, for å nesten reversere prosessen. At man får høre den der enorme lyden som i papiret. Eller man får virkelig oppleve hvor kjørt det er, eller hvor drastisk rommet kan endres. Hvis du tar ene papir og begynner å rulle opp på det, og det blir flatt i stedet for at det har et volum. Så de performansene hvor publikum får komme inn, jeg gjør ikke det for å være grei, jeg gjør det jo fordi at jeg er nysgjerrig på det. Så det er en sånn måte hvor jeg prøver å forholde meg enda mer til den prosessen og den leken. Det var en gang jeg var med på en utstilling på Sørland Kunstmuseum, en svær tegnutstilling, hvor jeg skulle montere i åpningstida. Men det gikk ikke. Det endte med at jeg bare tok et papir, sånn at jeg lukket hele rommet og fikk lagt ferdig
verket, for det ble selvsentrert, eller plutselig befokuset seg noe annet, liksom, når også, det åpent og... Ja, og du kan tenke deg, hvis du sitter og skriver en tekst, og så står noen over deg, og så bare sånn, du, det vondt. Det, det helt, hva, hæ? Så kan, nei, så modig jeg ikke, det går ikke. Men det jo gøy å teste. Og veldig, altså det må jeg jo si, altså, kuratorer som jeg har jobbet med, jeg tror aldri jeg har fått nei hvis det noe jeg har lyst til å prøve. Sånn som i Vanås i Sverige, så var jo ikke det, den performance-biten jeg gjorde der var jo ikke planlagt. Men jeg spurte og fikk ja. Ok, ja. For som regel ja. Ja. Og, ja, og folk vil jo gjerne utforske også med deg. Det er noe, eller generelt. Når man er kurator, så vil man finne ut, ja, hva kan man gjøre som man ikke har testet ut før? Og vet, du er jo invitert til en grunn at man liker det du gjør. Og da vet du gjør noe helt noe annet. Det vil jo det bare gjøre, sette en ny spiss på det. En edge, liksom. Og det er jo tillit jeg setter veldig pris på. Men det var jo, som du sa nå også, at jeg er jo ikke sikker, eller at du ikke gjør det kun av liksom, fornøyelse, men også at du inviterer andre inn, men etterfor får noe ut av det også, ikke sant, som du sa, og ved at de her skulpturene som hang, de fine kroppene på en måte i rommet, at de plutselig blir mer grøvere og ikke så, ikke sant, som du sa, det blir en utvikling hos deg også, når, i det du begynner å legge merke til hvordan det kan leve på en måte, da. Sikkert det fungerer på andre måter enn du tenker i ditt eget hode, når du tillater andre å komme inn og bryte litt. Ja, og der, det kan jeg bare tipse om, sånn den performance med de danserne, den er jo dokumentert og viser veldig godt hvordan rommet endrer seg veldig. For det som var interessant med å invitere noen som forholder seg profesjonelt til bevegelse, var at de gikk ikke direkte i det å ville destruere. Det gjør det fleste publikum, det er ganske forutsigbart. Mange gjør det veldig forsiktig, og noen satt inne i skulpturene lenge før de begynte å røre ved dem. Men det er jo et eget håndverk, det å kunne bevegelse. Så det var, ja, det ligger på Vimeo, eller man kan finne det på hjemmesiden min, eller ja. Og fint å se der hvordan filmskaperen ble med danserne inni papiret. Ja. Du nevnte jo stadig jobber med ulike former, sånn skjegler-formen som gikk igjen, ikke sant, i store konstellasjoner på Kunstnernes Hus og videre. Og så så man på slutten, det her er nesten menneskekroppene som henger og velter seg på en måte, og står der, at du jobber liksom med ulike former, og der lurer jeg på hvordan du forholder deg til form og innhold, og det innholdsmessige, og om du, det er en ting, og også hvordan du, om du er bevisst, siden sånn, når du jobber som kuratorformidling, så er man veldig bevisst på, dette er den kanskje, man prøver å jobbe mot noe spesifikk, liksom estetisk opplevelse av et kunstverk, eller at andre skal få noe ut av det man holder på med, når man lager formidlingsprosjekter. Da lurer jeg på, du skal ikke forholde deg til det nå, for nå er det ditt kunstnerskap, men hvordan, om du tenker på betrakteren i møte med kunstverket, når du lager de, eller om du isolerer deg på en måte når du jobber, ja, hvordan du forholder deg til betrakter, men også hvordan du jobber med form og innhold og eventuelt narrativer, ikke sant, når du lager denne skogen av mennesker på en måte, ikke sant? Ja, det jeg jo ser på det er jo som nesten forskjellige forskjellige fargeblyanter, forskjellige tegneteknikker, sånn som de keglene, det var jo et sånt selvpiningsprosjekt. Da husker jeg hørte veldig mye på podcast om det å gå polekspedisjoner, det å bare stå og gjøre det samme om igjen og om igjen. Da begynte jeg å bli veldig opptatt av meditasjon og det å jobbe med repetisjon. Det er jo noe som jeg har fortsatt med det meditative og det å tørre å koble seg helt av, være til stede. Det handler jo veldig mye arbeidet min om tilstedeværelse. Så i forhold til form og innhold, så er det forskjellige tegninger. Om jeg jobber med repetisjon som en prikketegning, eller om jeg jobber med store fargestifter med grove, grove bevegelser. Og så, hvordan jeg møter betrakter i det, det tenker jeg ikke på i det hele tatt. Nei, det er gøy hvordan man forholder seg til det. Ja, nei, nei, for hvis jeg begynner å tenke på det, så blir jeg helt låst. Ja. Nei, så jeg må bare gjøre det som skal ut, den tegningen som skal ut, den dialogen med det rommet. Og jeg jobber jo veldig intuitivt.
Så veldig ofte så vet jeg ikke hva jeg gjør. Jeg bare jeg handler. Mm. Og det synes jeg jo en helt fantastisk space som det å være kunstner holder. Mm. Det at man kan være i noe man ikke helt vet hva Mm. Og i forhold til jobben min, der må jeg jo si at en av kriteriene for at jeg fikk jobben på Nasjonalmuseet var at jeg var kunstner. Mm. Men der har jeg jo en litt annen hatt på når jeg jobber. Mm. Men så som nå, hvor jeg med og i en prosjektgruppe hvor vi jobber mot en utstilling, mm. det å få være med og si min mening, det at jeg tenker så romlig, mm. Det er en stor fordel. Mm. Og veldig, det, bare gi en sånn, det et veldig fint, eller et veldig viktig og et veldig bra signal at at jeg billedkunstner en del av stillingsbeskrivelsen min. For at det veldig mange jo det som jobber på museet. Men at det står uttalt, gir et annet signal. Og det jo opptatt av det også, ikke sant? Eller utøvende kunstnere. Ja. Fordi da har man den praksisen og forskjellige måter å tenke på og jobbe sammen. Mm. Når du da jobber i det rommet og liksom fortrenger verden utenfor, ikke tenker på traktet, men i ditt eget hode og lager det du skal, og så kan det vise damene brystene være, for nå står det på en måte. Mm. Den kontrasten da til Leo når du jobber stedspesifikt, eller og med oppdrag, i utsmykningsoppdrag i det offentlige rommet. For eksempel hvis du får liksom, på Deichmanske, når du hadde liksom, på Deichmanske bibliotek på Bjørvika, så hadde du liksom, plassering der, hvordan man jobber annerledes. Er det noen tips eller hva man må tenke på som fra, for liksom, studenter og tips, ja, utøvende? Jeg har jo egentlig jobbet med så få sånne type prosjekter at der vet jeg ikke. Nei, der, vet du hva? Der tenker jeg bare jobb sånn som du pleier å gjøre, og så må det bli som det blir. Mm. Men der hadde jeg jo veldig god dialog med kuratoren, men fikk jo full tillit. Så der visste jeg heller ikke hva jeg skulle gjøre før jeg kom dit. Vi hadde bestemt papir. Det var spesifikt. Ja, og hadde bestemt papirkvalitet. Jeg hadde to lokasjoner, et hvor jeg hadde mindre skulpturer. Mm. De hadde jeg lagt klar på forhånd. Mm. Det større verket som jeg hadde, det rosa verket inne i det innhukket, det kom til mens jeg jobbet der. Ja. Så da er det jo igjen viktig å bare ha kuratorer som du har god dialog med, og så kunne vise det tidligere arbeidet. Jeg tror egentlig det som kortfattet er aldri, annerledes, liksom, ja, liksom. Men aldri, jeg skal kanskje ikke si aldri, ikke men ikke inngå for store kompromisser. Da er det å si nei. Jeg har sagt nei til noen store institusjoner noen ganger, som ikke det var noe galt med de, men vi bare, det ble så mange kompromisser at jeg kjente at dette blir et annet verk. Mm. Da begynner jeg kjede med det. Ja, vi er låst på en måte. Ja, og så blir det bare teknikk, og da... Ja. Nei. Nei. Mm. Da kan jeg spørre hva som driver deg da, i kunsten. Eller sånn, det at du er utøvende da, for jeg vet jo at du er liksom... Du må jobbe for å liksom være deg. Du må drive med utøvende kunst da, ja. I tillegg til din egen praksis. Det er det som er det viktigste. Ja, det har jeg tenkt masse på. Og for meg så tror jeg det er det der å være så privilegiert at jeg får muligheten til å være i en tilstand som er baken for språket. Mm. Altså som ikke har disse fasitsvarene, hvor det er så mange spørsmål, og er jo så mye lek. Å være i denne visuelle poesien, eller hva man skal prøve å si at samtidskunst kan være. For man er jo, altså livet er, vi har så mye ramme på det vi gjør. Så det å være i det som, ja, som bare er, oi, så går du der, og så opp her, og så er det litt inni der. Det gjør jo livet så mye mer spennende. Ja, så av og til så står jeg, så har jeg kanskje en utstilling i utlandet, og så står jeg der med papirrullene, og så tenker jeg, nei, det holder jeg på med. Det her er jo helt, altså, det er helt galskap. Og det er en deilig følelse. Så det, ja. Og så handler det jo om å prøve, eller å ville bidra inn i at kunst kan ha en plass i folks liv, men det er jo sekundært, for det er på en måte, jeg er jo kjempeglad hvis verkene mine kan gi en mening for noen, eller bety noe, men det er det å få være i det der, den tilstanden.
Du må si noe, fordi du har jo da, skal ha to store utstillinger neste år. Det skal jeg. Ja, ikke sant? Ja. Buskerud, kunstsenter. Yes. Ja, og Kino Kino i Sandens. Ja. Kan du si litt om de? Hva det, eller det du kan si og det du vil si, er det noe, kommer du til å jobbe med noe nytt? Kommer du til å jobbe med noe som har vært? Er det retrospektiv? Hva er det liksom? Hva kan du si? Nei, der er det jo det samme som jeg sier, møte opp med disse papirrullene ja. Og tenke hva jeg har sagt ja til nå, og nå får vi ja. Se hva som skjer. Mm. Så det vet jeg ikke, hva som kommer til å skje. Men det er i hvert fall begge separate utstillinger, ganske store arealer. Det jeg vurderer litt er å kanskje vise, nå begynner jeg å få et ganske rikt filmarkiv, at jeg kanskje skal vise noe av det. Men alt dette ligger jo ut tilgjengelig på nett åpent. Men nei, der er jeg egentlig like nysgjerrig som deg. På hva ja, som... Ja, det er to store visningssteder hvor du ja. Ja, kommer til å utforske underveis der og da. Absolutt, ja. Det blir bra. Og det er da 2024, så vet man. Mm. Ja, mai 2024 ja. Og desember 2024. Ja, stas. Gratulerer. Noen tips til, eller noen råd og vink til... de som driver nå, kanskje det, ja, når det er liksom, åh, er det her jeg skal holde på med, eller at man gjerne vil med at det er litt sånn tungte perioder, liksom, for det vil alltid gå liksom, i bølger. Kanskje si noe om det, sånn avslutningsvis, hvordan liksom, ja. Absolutt, jeg har jo, når jeg har undervist, så har jeg jo lagt sånn der førstehjelpskit til studenter, men det er jo en, ja, det er en helt egen forelesning. Mm. Men hvis jeg skal kortfatte meg, så tror jeg det er å bare hele tiden lytte til magefølelsen. Gå inn til det du egentlig vil holde på med. Sånn som verk jeg viste på Sørland Kunstmuseum, hvor jeg lagde et verk for barn. Mm. Mm. Og når jeg prøvde å lage noe som jeg tenkte ville fungere, og de bare rev det ned, så er det sånn i kunstverdenen også, at hvis du ikke har hjertet på rett sted, eller gjør det du egentlig vil, så blir du veldig lett gjennomskuet. Mm. Så bare tør å tro på seg selv, og lytt til den der indre stemmen, selv om man av og til må stå i frykt, og man må stå i tvil. Og så len deg på andre gode studenter, og undervisere, og se masse kunst. Mm. Ja. Hvis du ikke klarer å lage kunst selv i periode, så se kunst. På liksom. Ja. Og så kjøper du smågodt og ser Netflix-serie etterpå. Og kopp ut, ja. Ja, ja. Veldig viktig det er jo. Ja, å ta vare på helsa. Gjør gode ting for å holde deg sterk og frisk. Ja. Tusen hjertelig takk. Selv takk, ja. Selv takk. Vær så god. For en blomster!